Ja, da er vi direkte inne med NTNU i TV. Daniel Gauseth, tanker om kampen i dag? Jo, nei, vi starter Norges turnering vår i dag. Det er tre bortekamper som står for tur. Og vi reiser nordover for å vise lokalsamfunnet også at vi spiller fotball. Og det er en utfordring. Ja, hvor skal vi sette skapet i dag? Hvor skal vi sette skapet? Vi skal starte mot Molde etter. Vi skal starte med. Ja, for det er en fantastisk fin bane her, som du ser. Det er veldig bra ut. Men da har den gamle grasbanen her oppe og flottet. Og det er fantastisk rammer rundt kampen. Og det er en sånn glede til mye hjerte. For gamle grasbanen blir opptatt skutt. Det er godt å høre. Men jeg kaller kjapt av laget også. Kjapt av laget. Begynner sin mål. Fra høyre så har vi Jonas GK. I midten så har vi Faus og Sjuan. Topper han. På venstre har vi Torken. To dyp i dag. Det blir Nesje og Eddie. Foran der så ligger det tre mann, det med lappen på høyre, Oksa foran Nesje og Eddie, og på venstre så har vi QB1. Og her på topp så har vi We Are Stormen Nørvang. Høres bra ut. Da takker vi for oss for denne gang.